Velkommen både til alle dere som har dukket opp i dag. Det kjempefint å se. Og velkommen til alle dere som med på stream. Jeg heter Monica Sydgaard. Jeg leder strekkelig vekt på. Så det skal vi utdype i dag. Og dere skal få høre fra flere aktører som har et stort engasjement for barns rettigheter. Så vi veldig, veldig glad for at vår egen barneminister, Kjersti Toppe, skal innlede i dag og har kommet for å fortelle oss om regjeringens arbeid for å fremme denne rettigheten. Og så har vi gleden av å ha helsesiste, Tale Maria Krohn Engvik, som har samarbeid med Kirkens Bymisjon og Unge Rettshjelp, som vil komme med en gratulasjon. Og så er vi også så heldige at barneombud Inga Beier-Eng er her og skal snakke nettopp om viktigheten av å legge til rette for at barn blir hørt i forvaltningssaker. Og så til slutt så skal vi ha en panelsamtale der alle disse flotte panelistene blir presentert etter hvert. Og den panelsamtalen den skal handle også om hvordan barn kan bli hørt i forvaltningen på en barnevennlig måte og lære litt om hvordan forskjellige instanser legger til rette for det. Skal vi se. Ja, og så skal vi selvfølgelig dele ut også denne Redd Barnas barnerettighetspris. Men aller først da, kjempefint at barneminister Kjersti Toppe kan fortelle litt om regjeringens arbeid. Velkommen! Takk. Ja. Det var klart det. Men tusen takk for invitasjonen, og gratulerer med dagen. Og gratulerer selv at dere er Ung Rettshjelp, som vi vet skal få årets barnerettighetspris her i dag. Og jeg vil sånn aller først takke dere for den viktige jobben som dere gjør for barn og unge sine rettigheter. Men så feirer vi jo, eller markerer FN sin internasjonale barnedag. Og da skal vi alle gjøre barn klar over rettene de har og skape oppmerksomhet om dem. Og jeg tenker at vi bør også bruke dagen i dag til å tenke over hvordan vi møter barn i våre tjenester og organisasjoner på ulike nivå. For jeg tenker det er forutsetningen for at de skal få kjenne sine rettigheter. Og her er et eksempel. Jeg var på besøk hos statsforvalteren i Innlandet. Og de har et eget sånn barn- og unge-panel. Og da hadde de latt dette barn- og unge-panelet få lese en del brev som de sendte ut til barn og unge. De sender ut brev til barn som bor i barnevernsinstitusjon 4 ganger i året. Og i det brevet så stod det: «Til deg som bor i barnevernsinstitusjon, vi har i oppdrag å snakke med deg.» Og ungene i dette panelet sa jo at i alle dager, dere kan ikke skrive sånn til barn. Og det å skrive at vi har i oppdrag å snakke med deg er ikke så veldig personlig og hyggelig. De sa dere må begynne med å skrive hei. Så statsforvalteren endret faktisk brevene sine og begynte med hei, vi kommer for å snakke med deg. Så det er liksom store og små ting, ikke sant? Men det er jo en rett som barnet har, som jeg brenner for, det er jo nettopp barns rett til medvirkning. Og dette er jo nedfelt i barnekonvensjonen som Norge har tiltrådt, og en del av norsk lov gjennom menneskerettsloven fra 1998. Og ja, det har jo bidratt til å styrke barns rettsstilling. Sant? Det er blitt mer fokus og bevissthet rundt barns rett til å bli hørt, altså i samfunnsutvikling, men særlig om sin egen hverdag og valg i livet. Og barns sin har fått en styrket stilling på en rekke områder.
at vi anerkjenner mer barn sin rett til at sine egne meninger, at de skal lyttes til, og at de har medvirkningsrett i tjenestetilbudet som de får, enten det nå er helsetilbudet, barnevernet, leik, aktiviteter, barnehage, krisesituasjoner og avgjøre som påvirker livet deres. Og det har også vært helt sentralt, dette med barns medvirkning for hvordan en utformer barn- og familiepolitikken. Men det som står her, barns rett til å bli hørt i forvaltningen, tror nok jeg er kanskje det vi er aller lengst ifra å være flinke på, og det som verre er. Selv om det er noe sånn at både departement og direktorat, kommune og offentlige etater, de jobber nok på for å sikre at barn skal bli en del av vurderingene. Men jeg tror nok vi er langt ifra mål der. Fordi at barns sin mening og synspunkt skal jo innhentes og synliggjøres i enkelte saker som angår barn, de har også en rett til å bli hørt i saker som angår barn på gruppenivå. Altså ikke bare i enkelte saker. Og jeg tenker, blir barn hørt i arealsaker? I statlige, kommunale, regionale? Blir en hørt i byggesaker? Blir en hørt i samferdselssaker? Og hvor er barn sin stemme i alle de offentlige utgreiingene, NOU-er, som skjer i Norge hele tiden? Og for å skryte litt av meg selv da, det kan vi jo få hjertet, så det må ikke lytte til, så ble vi lagt frem et institusjonsutvalg den 26. oktober. Dette utvalget hadde sitt eget ungdomsutvalg, med bestående av barn med erfaringer fra barnevernet. Og jeg har i hvert fall ikke hørt at det har blitt lagt frem en NOU som har et eget ungdomsutvalg på samme måten, altså ikke bare en slags referansegruppe. Og jeg tenker at det var veldig viktig for hvordan det utvalget kom, og de tilrådingene som kom i den, og da styrkte det arbeidet. Så hva gjør regjeringen da for å sikre barns medvirkning? Dette er et stort arbeid i mitt departement som jeg er veldig engasjert i, og som vi ser på ulike tiltak vi kan gjøre. Vi hadde også et stort innspillsmøte om dette her i fjor, så vi fikk masse gode innspill. Så vi skal gjøre mer for å sikre barns rettigheter og medvirkning. Og så skal jeg snakke om noe som høres veldig sånn kjedelig ut, men det vi holder på med en oppdatering av utredningsinstruksen. Og den skal være klar i løpet av 2023, og der skal det da etter planen tas inn en omtale av hvordan en skal vurdere og på hva måte involverer grupper som ikke lett kan målbære sine egne interesser, altså barn og unge. Vi har også det kommer også utfyllende forskrift om barns rette medvirkning i barnevernet, som skal tre i kraft fra januar. Og i 2024 så skal vi også rapportere til FNs barnekomité, og da blir jo barns rett til medvirkning et sentralt tema. Så jeg skal avslutte. Vi må lytte til barn og unge, fordi at de har en klokskap som vi ellers ikke får ta del i. På det møte som jeg sa vi hadde, innspillsmøte, så spurte jeg en jente som var der og hadde innspill om hva som var viktig for henne når det gjaldt medvirkning. Og da svarte hun at dere må hjelpe moren min med helse og økonomien, for jeg blir så sliten av hennes bekymringer. Jeg klarer meg. Så barns stemme er viktig, både for å forstå barn, men også for å forstå samfunnet. Så tusen takk for meg. Tusen takk skal du ha. Barns stemme er viktig. Det var et godt siste budskap. Tusen takk for at du vil gi denne hilsen, og jeg håper at du virkelig vil være en sterk pådriver fremover for barns rett til å medvirke og bli hørt, og at det blir institusjonalisert på et vis i hele systemet på alle nivåer.
Det eksempelet du kom også var veldig fint, det innledende eksempelet, for det viser, for å få retten til å bli hørt, så viser det hvor viktig det å få god informasjon om hva det man egentlig skal være med på, men også at det skal skje på en barnevennlig måte. Det skal vi snakke mer om i panelet etterpå, litt erfaringer med det. Men nå skal vi altså i høytidlig stund utdele Redd Barnas barnerettighetspris, og det det styreleder i Redd Barna som skal gjøre, Kristin Veierød. Velkommen opp på scenen. Tusen takk. En dag det sjelden stas å være styreleder i Redd Barna. Så velkommen til alle som her. Innmari hyggelig å se at man kan samle en nesten full sal en mandag morgen i november om barnerettigheter. Det at barn får oppfylt sine rettigheter etter barnekonvensjonen på en måte hjertet av det Redd Barna driver med, og denne barnerettighetsprisen i forlengelsen av det. Den ble opprettet i 2008, og da kalte vi den for Eglintine Jebb-prisen. Og siden har den blitt hetende barnerettighetsprisen, men opprinnelsen den samme. Og bare to ord om Eglintine Jebb, for det var en kul dame, og en dame som vi i Redd Barna har stort hjerte for. Hun faktisk grunnleggeren av Redd Barna, og den første som formulerte kravet om egne rettigheter for barn. Og hennes idéer ble til den første internasjonale erklæring om barns rettigheter i 1924, som igjen ble til FNs erklæring om barns rettigheter i 1959, og til slutt barnekonvensjonen, sånn som vi kjenner den i dag, fra 1989. Og slik lever på en måte Eglintine Jebb videre med oss, og kommer særlig til syne i denne prisen. Og det vi ønsker med denne prisen en gang i året, det å sette fokus på noen som gjør en særlig innsats for barns rettigheter. I år det 15. året, og det superstas å skulle stå her og dele den ut også i høst. Når vi i hovedstyret i Redd Barna, som den som tar beslutning om hvem skal få denne prisen, når vi skal finne ut hvem det så lytter vi til barn som en slags grunntenkning i Redd Barna, som vi blir minnet på hvis vi av og til henfaller til å tenke at det vi voksne som i grunnen skal ta beslutninger. Så også i år så har barn og unge vært hørt. Barn og unge på mange barne-, ungdoms- og videregående skoler rundt om i landet. Og da spør vi, hvem synes dere kan være en verdig prisvinner, og hva det vi i hovedstyret skal være særlig opptatt av når vi bestemmer oss for hvem som skal få denne prisen? Og fra disse barn og ungdommene så kom blant annet årets prisvinner opp med gode begrunnelser. Og du får sånne gode svar når du spør om barn og ungdom, hva skal man være opptatt av, så sier de sånn, ja, da må du liksom gi den til noen som virkelig bryr seg, liksom. Og så må du gjøre noe til noen som vil gjøre noe med det, og som ikke bare preiker. Og det veldig gode ting å ta med seg inn. Og det var ingen veldig vanskelig beslutning for oss i hovedstyret, og i år besluttet at barnerettighetsprisen går til ung rettshjelp. Og da for den særlige innsatsen som organisasjonen og virksomheten gjør for å både styrke barns rettigheter og for å bidra til å bekjempe brudd på rettighetene. Og det gjør ung rettshjelp på veldig mange ulike måter, ved å støtte, veilede og representere barn i konkrete saker, ved å gi rettighetsinformasjon, ved oppsøkende arbeid og ved rettspolitisk arbeid. Og det gjør ung rettshjelp på mange områder, blant annet når det gjelder straffegjennomføring, når det gjelder skolemiljø og når det gjelder barnevern. Og det jo slik at det som barn kan være ganske vanskelig å vite hvilke rettigheter man har, med mindre man har gode voksne rundt seg som kan veilede en i det terrenget. Nå understreker FNs barnekonvensjon artikkel 42 betydningen av at barn blir kjent med sine rettigheter. Og det klart at det staten som forpliktet etter konvensjon, men det ganske fint å ha noen andre som hjelper til i det arbeidet også. Fra hovedstyrets side har vi også lyst til å trekke frem den særlige jobben som ung rettshjelp gjør på det rettspolitiske feltet. For det opplever i hvert fall vi i Redd Barna at det en veldig viktig del av at det blir en realitet. Det å sette fokus på barn og barns rettigheter med jevne mellomrom, det treffer oss i hjertet av det Redd Barna jobber med.
Jeg skal nøye meg med det. Jeg vil si tusen takk for det viktige arbeidet som Ung Rettshjelp gjør. Det er inspirerende å ha noen rundt seg som er opptatt av noe av det som også Redd Barna er opptatt av, men som gjør det liksom så gjennomført på ett område, og med stort fokus og stor gjennomslagskraft. Det gjør en viktig forskjell for veldig mange barn og ungdom, og det er vi veldig takknemlige for. Så med det, prisen er et trykk og heder og ære, og den vil vi nå få lov til å dele ut. Der. Da får du den. Og så skal du få en blomst. Og så som jeg alltid bare kikker på den, det er Lisa Aisato som har trykket også i år, som jeg synes er en god illustrasjon på barn på vei ut i verden med gode voksne rundt. Gratulerer så mye. Tusen takk for en veldig fin innledning, presentasjon, hyggelige ord, veldig stas. Tusen takk til Redd Barna for denne barnerettighetsprisen. Jeg synes det er skikkelig stas, det må jeg si. Ble litt rørt når jeg ringte og fortalte det. Og en spesiell takk til alle barn og unge som har stemt på oss. Det gjør denne prisen her ekstra betydningsfull og stor for oss, som tross alt jobber med barn og unge hver dag. Jeg må også i denne sammenhengen rette en takk til våre finansielle støttespillere, kanskje særlig Stiftelsen DAM, som har vært bidratt til opprettelsen av unge rettshjelpskontorer over hele landet, og som i dag egentlig har bidratt til at vi har et nasjonalt rettshjelpstiltak for barn og unge. Og ikke minst, tusen takk til våre fantastiske ansatte og frivillige som hver dag gjør en utrettelig og ofte usynlig jobb for å bedre levekårene til mange unge. Tusen takk til dere, og ja, skal få feire det sammen etterpå. Det er jo en stor ære å motta denne prisen, og den vil også tjene som inspirasjon og motivasjon i det videre arbeidet som vi gjør sammen med blant andre Redd Barna og andre organisasjoner for å styrke rettighetene til barn. I den tiden vi lever i nå, så er vi jo alle preget av den fryktelige situasjonen i Gaza. Vi får daglige rapporter om barn som blir drept, skadet, som får se og oppleve ting som ingen barn skal se og oppleve. Samtidig så gir jo også bildene fra Gaza oss en ytterligere bevissthet rundt hvorfor det er så viktig at vi nettopp har de universelle rettighetene som vi da må stå opp for og ikke kan ta for gitt, og som skal sikre barn over hele verden trygge og gode oppvekstvilkår. Vi vet også at det er mange av barna i Gaza som nå er norske, som bor i Norge, kanskje det vanlige, og som enten da er på vei hjem akkurat nå, kanskje de kommer her nå i helgen. Jeg vet også at det sannsynligvis er barn som kommer til Norge nå som flyktninger. Flere av disse kommer igjen til å ha behov for rettslig bistand. Og vi vet jo allerede hvor vanskelig det er for mange palestinere å få ID-papir også i Norge. For selv om de fleste barn har det trygt og godt i Norge, så vet de fleste av oss som er her i dag også at det er mange som opplever krenkelser, det er mange som opplever rettighetsbrudd, og mange har det kanskje spesielt vanskelig i den dyrtida vi er inne i nå. En fersk rapport fra Fafo viser at halvparten av de som står i matkø er barnefamilier. Og nettopp derfor er jeg så glad for at vi er mange, mange av oss som er med her i dag også, som jobber sammen for å bedre rettighetene til barna. Både gjennom enkeltsaker og rettshjelp, men også gjennom rettighetsinformasjon og på systemnivå. Så fikk jeg en kort introduksjon om Ung Rettshjelp allerede i innledningen, men vi er jo da et rettshjelpstiltak startet i 2016. Da heter vi Barnas Jurist, endret navn i 2022 for å bedre favne hele vår målgruppe.
Vi i fem byer, til stede i fem byer i Norge. Vi jobber, som ble nevnt her, vi jobber oppsøkende. Vi vet at vi må være også nært til barna, være til stede der de er. I 2022 tok vi inn drøyt 1500 saker nasjonalt, og vi bistår innenfor de aller fleste rettsområdene. Men i det oppsøkende arbeidet så har vi et spesielt fokus på de mest utsatte. De som lever i vedvarende lavinntekt, de som kanskje har erfaring med fengsel, de som har erfaring med rus, og de som har erfaring med barnevern. Vi gir rettshjelp, og vi gir rettighetsinformasjon, og vi jobber også rettspolitisk, både selv og også sammen med flere andre. Så har vi jo til barnerettighetsfokusen i dag, sammen med Redd Barn også, ønsket å rette et ekstra søkelys på hvordan barn faktisk høres i forvaltningssaker. FNs barnekonvensjon og vår egen grunnlov er jo klar. Alle barn har rett til å bli hørt i alle forhold som berører de. Og i det så ligger det også en forpliktelse for staten til å tillegge barns synspunkter behørig vekt i samsvar med barns alder og modenhet. Likevel så ser vi at det ofte ikke skjer. Og for oss i Ung Rettshjelp så består mye av arbeidet vårt i å veilede barn om deres rettigheter, inkludert retten til å bli hørt. Men det handler også ofte om å være barnas stemme inn i beslutninger som berører dem. Fordi vi ser at barna ikke blir hørt av det offentlige. Kanskje særlig ofte ikke i saker hvor det er foreldrene som er parter, eller som barneministeren sa, på systemnivå. Men i foreldrenes saker der blir jo barna i særlig stor grad berørt. Og det kan enten være i NAV-saker, det kan være i utlendingssaker, saker hvor en av foreldrene sitter i fengsel, eller kan være andre saker. Så hvorfor er det egentlig sånn at barna ikke blir hørt, som barnekonvensjonen er tydelig på at de skal? Jeg tror neppe det handler om noen vond vilje fra forvaltningens side. Jeg tror tvert imot at de fleste som jobber i forvaltningen, de ønsker å være på barnas side. De ønsker å fatte avgjørelser som er til barnas beste. Og jeg tror mange egentlig er litt misunnelige på vår jobb, som kan være for å være barnas stemme. Men det kan også de. Jeg tror nok årsaksbildet til at barn ikke blir hørt, eller ikke alltid høres, det er sammensatt. Jeg vil også legge til at det er flere etater, og fra regjeringens side, det gjøres veldig mye godt arbeid, knyttet til å styrke barns beste vurderinger. Likevel så tror jeg at i mange tilfeller handler om, for det første, en generelt manglende barnefaglig kompetanse i store deler av forvaltningen. Flere må skoleres, trenes og snakke med barn. Samtidig så tror jeg ikke man skal gjøre det til noe sånn overdrevent skummelt å snakke med barn heller. Altså de fleste har snakket tross alt med barn hver eneste dag, har egne barn. De fleste er også gode foreldre, de er gode til å snakke med barn. Så det skal ikke bli noe sånn overdrevent skummelt, men det må trenes og det må skoleres i når det kommer til det profesjonelle i dette. Ellers så tror jeg det handler mye om at man ikke har tid i en presset hverdag for en saksbehandler. Ta tid å høre på barn så på en god måte og i en god atmosfære, og da er det lett at det blir nedprioritert. For eksempel så tenker jeg at det burde forventes at NAV for eksempel overfor familier i vedvarende lavinntekt, hvor begge foreldrene mottar ytelser, legger til rette for å snakke med barna også i de familiene. Særlig de som er litt eldre, utover det å fungere som tolk for foreldrene sine. Men dette må gjøres da selvfølgelig helt frivillig. Det må skje på en god måte, og selvfølgelig ikke ved hvert vedtak, men det må inngå som en del av et større sakskompleks. Helst bør det også skje hjemme hos de selv, hvis forholdene tillater det. Den avansatte bør spørre barnet eksplisitt hvordan hverdagen deres er, hva de liker å gjøre på fritida, får de dratt på fritidsaktivitetene de ønsker, har de datamaskin hjemme, har de tilgang til internett, får de gjort lekser, hvordan er dette, og avhengig av hvilke svar man får, så må saksbehandleren se på hva kan NAV faktisk gjøre for å gi disse barna samme muligheter som andre barn. Så til de to første punktene så ligger det egentlig det strukturelle årsaker, og det ligger til politikere, en utfordring hos politikere og lederne i etatene til å sørge for at etaten og saksbehandlere har den tiden de trenger, og ressursene til rådighet for å sørge for at barn blir hørt. Det skjer på en god måte. Få
På det tredje så tror jeg nok ofte at man har kanskje en slags sånn forutinntatthet også, knyttet til hva barn mener i mange saker. Det er som den som fatter vedtak allerede har egentlig bestemt seg for et utfall. Og så vil jo kanskje det å spørre barna være liksom forstyrrende og ekstra tidkrevende moment oppi det hele. Og man unnlater kanskje å spørre, fordi man tenker at ja, uansett svar, så har det ikke reell innvirkning på vurdering av barns beste. I en utvisningssak tenker man kanskje for eksempel bare at det er opplagt, at det er det beste for barnet at en forelder får bli. Trenger man ikke nødvendigvis å få barnet selv til å fortelle det. Barnet virker ikke her å være i noe dårligere stilt enn andre barn i lignende situasjon. Men det er feil, for vi trenger også å høre dem. Og de har selv en opplevelse av dette, hvordan det vil virke på dem, kan fortelle det på en annen måte enn det som skjer gjennom foreldrenes advokat eller andre. Ellers så tror jeg for det fjerde at mange er bekymret for å belaste barna. Og det kan man ofte ha gode grunner for seg. At man ikke involverer barna for mye i foreldrenes problemer. Samtidig er det sånn at barna som regel før eller siden uansett blir direkte berørt av utfallet i saken. I tillegg er barna oppegående mennesker med antenner. De senser når det er noe som bekymrer foreldrene. Og forskningen viser også at barn selv rangerer det å bli lyttet til som viktigst, og det å få bestemme som minst viktig. Og jeg vil derfor hevde at forvaltningen i mye større grad de må tørre også å møte de menneskene de er til for, og det gjelder spesielt for barna. Et annet eksempel på manglende høring av barn fra i høst, det er et nylig gjennomført tilsyn fra statsforvalteren i Oslo, og sosialtjenesten i en av bydelene her. Under tilsynet så ble det avdekket at det i 19 av 20 saksmapper ikke var foretatt en konkret og individuell vurdering av barnas behov. Og alle de 8 brukerne som deltok i et intervju, de sa at NAV-kontoret ikke aktivt etterspurte opplysninger om barnas behov. Flere brukere fikk også beskjed om at de ikke kunne få hjelp til å dekke barnas fritidsaktiviteter eller utstyr. Dette til tross for at det fremgår klart av sosialtjenestens rundskriv at NAV skal vurdere om familiens økonomi gir barna mulighet til å delta på de samme arenaene som andre jevnaldrende der de bor. Og hvis ikke det er tilfelle, så skal NAV bidra til at barn og unge gis anledning til å delta i aktiviteter. Så da vil jeg avslutte med en liten bønn til forvaltningen. Forvaltningen skal jo opptre rettferdig og objektivt, noe som ofte kan føre til at man ønsker kanskje å ha en viss distanse til det saken gjelder. Men i dette behovet for avstand, så må forvaltningen også huske at det kan ligge en dyp følelse av urettferdighet for oss et barn som opplever å ikke bli hørt, når det for eksempel besluttes at en forelder skal utvises, barnet mister statsborgerskapet på grunn av en feil foreldrene har gjort, når pappaen sitter i fengsel og ikke får permisjon, eller når det besluttes at barnet flyttes ut av hjemmet mot egne ønsker. Jeg ber derfor forvaltningen om å tørre å se og høre barna, og da mener jeg helst se og høre fysisk, når det er fatt og vedtak som de tror kan påvirke dem. Så skal vi vise en liten film også, en selvreklame på en dag som dette, men det er litt sitater fra noen av våre klienter, som vi kaller dem, men det er jo barn og unge. Men før jeg setter meg, så vil jeg bare igjen si tusen, tusen takk for prisen, og gratulerer med dagen alle sammen. Takk for meg. Der du møter kun betjenter og en time med noen andre innfatter, så er det litt sånn at du føler at systemet er imot deg. Og selv om du har rett i mange ting, så opplever du samtidig at kanskje jeg har feil, fordi alle rundt meg sier jo at du har feil. Men så snakker jeg med deg da, så ser jeg at egentlig mye av det sier jeg faktisk rett. Jeg burde ha mer enn en time fellesskap. Jeg burde ha noe mer menneskekontakt. Som person så verdsetter jeg mest mennesker som har hjertet på riktig sted, og det er jo at det gjør vi til jobben ikke fra
hjernen, kan man si, men fra hjertet, og det jo liksom, jeg kan ta imot dårlige nyheter, så lenge det kommer fra riktig person. Og da vet jeg at personen har på en måte prøvd. Tusen, tusen takk for hjelpen. Du har vært så sykt hjelpsom, og veldig betryggende og beroligende. Tusen takk for arbeidet dere gjør. Tusen takk for all hjelpen jeg har fått. Det går kjempebra på skolen nå. Tusen takk for alt. Takk for hjelpen jeg har fått, og den enorme bistanden. Det er en frid å få kontroll på situasjonen, og jeg kjenner det deilig å være ferdig. Sett utrolig stor pris på den hjelpen vi har fått av deg. Vi hadde ikke orket dette i den slitsomme perioden vi er inne i nå. Kjæresten min fant dere på TikTok, og jeg vet ikke hva jeg skulle gjort uten hjelpen fra dere. Jeg ønsker å si tusen takk for den amazing jobben dere gjør for barn og unge som trenger det. Dere løfter fram barns stemme inn i vanskelige situasjoner og lar oss bli hørt. Og det er en fantastisk følelse å vite at dere er der for meg og andre barn som trenger det, og kjemper sammen for et rettferdig system. I think that it is obvious for Ung Rettshjelp to get more resources from society and government to proceed more meaningful work as you do. Til deg, Jørgen Markus Jørgensen fra Ung Rettshjelp, og gratulerer igjen med prisen. Og ikke minst, tusen takk for alt det fantastiske arbeidet som dere gjør. Nå skal vi videre og høre på en gratulasjon til vi, og det er fra helsesista. Velkommen opp på scenen. Kan alle som er fra Ung Rettshjelp strekke begge hendene opp i været? Gratulerer så mye til dere. Så stolt på vegne av dere. Og for meg å bli invitert hit på en så stor dag med så mye flotte folk, det gjør at jeg føler meg også veldig inkludert og verdsatt. Og det å være ønsket, og det å føle seg inkludert og verdsatt, det er en følelse som jeg unner alle mennesker å få lov å oppleve. Men det er ikke alle barn og unge som føler det slik der de er akkurat i dag. Og Barnekonvensjonen sier at barn har rett til deltakelse og innflytelse. Og konvensjonen gir alle barn og unge under 18 år rett til å ha en trygg og god oppvekst, uansett hvem de er og hvor de bor. Og Grunnlovens paragraf 104 sier at barn har rett på respekt for sitt menneskeverd. De har rett til å bli hørt i spørsmål som gjelder dem selv. Og ved handlinger og avgjørelser som berører barn, skal barns beste være et grunnleggende hensyn. I mitt arbeid som helsesøster så blir jeg kontaktet av mange barn som av ulike grunner har det ekstra vanskelig. Barn som utsettes eller har vært utsatt for vold og overgrep i eller utenfor hjemmet. Barn som bor på institusjon. Barn som har psykisk uhelse. Barn som har problematisk rusmiddelbruk. Barn som opplever et utrygt skolemiljø. Og jeg kan ikke love dem at bare du sier ifra og ber om hjelp, så blir alt bra. Det kan ikke jeg si til dem. For det er noen ganger så blir det verre. Og noen ganger så svikter vi voksne dem fullstendig. Kanskje ved at voksne har flere og større rettigheter, eller voksnes behov går foran barna sine. Barn og unge, de mangler kunnskap. De mangler kunnskap om når deres rettigheter blir krenket eller brutt.
For eksempel vet ikke alle hva et overgrep er, eller hva en voldtekt er. Nylig så hadde jeg en story som handlet om overgrep, og da var det noen som fortalte meg at de trodde at overgrep eller voldtekt, det var penetrering vaginalt. Det vil si at fingring eller anal eller oral, det gjaldt ikke, det teltes ikke. Det mangler også kunnskap om hva de skal gjøre det som de utsettes for et overgrep, og hva som er lurt å gjøre videre. For eksempel at det er lurt å bygge saken sin sterk sammen med en bistandsadvokat før man anmelder. Det mangler kunnskap for hva de skal gjøre dersom de ikke har et trygt skolemiljø, som veldig mange opplever. Det er ikke så lett å vite hvem man kan spørre, og hvem som kan støtte og hjelpe. Og det er vanskelig, særlig når det er mye skam og tabu knyttet til det de sliter med. Og de er redde for å lage styr, de er redde for konsekvenser, de er redde for ikke å bli trodd på. Riksrevisjonen gjennomførte i 2021 en undersøkelse om psykiske helsetjenester i Norge. En av hovedkonklusjonene var at ungdom med samtidige rusproblem og psykiske lidelser ikke får god nok behandling. Og ikke sikre et reelt behandlingstilbud til disse barna og ungdommene er også et brudd på FNs barnekonvensjon. Barn i Norge har ikke særlig rettigheter eller muligheter å selv klage på behandling i institusjoner som skole, helsevesen eller bolig. For å sikre barns rettigheter har FNs barnekomité gjort det mulig for enkeltpersoner, også barn, å melde brudd på FNs barnekonvensjon direkte til FNs barnekomité. Slik har det vært siden 2011. I 28 europeiske land kan enkeltpersoner og barn melde brudd på barnekonvensjonen direkte til FNs barnekonvensjon, men ikke i Norge, slik jeg har forstått det. Erna Solberg-regjeringen besluttet nemlig i 2017 å ikke signere den protokollen, og begrunnet det med at dette ville redusere Norges nasjonale selvstyre. Ja vel, men hva med norske barn sine rettigheter? De eneste er sende barn og unge, unge voksne videre til. Det er ung rettshjelp. Og jeg spør ung rettshjelp ofte om råd til en presis formulering av lovverket når jeg skal videreformidle kunnskap til unge. For det er lover og sånn, det er ikke det jeg er best på. Så da spør jeg gjerne dem som tar kompetanse på det. Sist jeg gjorde det, det handlet det om seksuell lavalder. For jeg fikk spørsmål, hva hvis noen under 14 år frivillig ønsker å ha sex? Da er det fint å kunne skrive til ung rettshjelp. Ung rettshjelp har også bistått meg ved å kontakte lokale og den kommunale utekontakten. Som tidligere, ved hjelp av Kirkens Bymisjon, så fikk koblet på utekontakten, så møtte jeg en ung jente som hadde blitt utsatt for overgrep, og fulgte hun til overgrepsmottak. Så de har på en måte en sånn trampolinelignende funksjon ut til andre aktører ut i systemet. Og er viktig i det nettverket av tverrfaglighet som må virke og jobbe sammen for å lykkes, tenker jeg. I saker hvor jeg ikke har nok kunnskap til å svare, ber barn og unge ofte ta kontakt med ung rettshjelp direkte selv. For eksempel en gang så fikk jeg melding fra en ung gutt som snart skulle bli 18 år, som bodde på institusjonen og fortalte han hadde innetid klokka 21, som han syntes var veldig tidlig. Og i tillegg så sa de til han at hvis ikke du gjør sånn som vi sier, så får ikke du ettervern og bostøtte etter du er fylt 18 år. Så da ba jeg han å kontakte ung rettshjelp. Så jeg er enormt glad for, og det er utrolig fortjent, at ung rettshjelp får den gjeve prisen her. I en tid hvor vi ser at alle barn i verden tydeligvis ikke er like mye verdt, så håper jeg at vi kan jobbe for å styrke barns rettigheter, også i Norge. 6. desember klokka 5 så møtes vi akkurat her på Kulturhuset for en rapportlansering som Antirasistisk Senter og Redd Barna står bak. Den rapporten heter «Første gang jeg ble stoppet av politiet var jeg bare 12 år» og handler om etnisk profilering av norske minoritetsungdommer. Konsekvensene det har for deres tillit til politiet og andre voksne i systemer som skal hjelpe og beskytte, og deres psykiske helse, handler den rapporten om. Og der er ungdommer i hele landet intervjuet,
og de kommer med klare råd og ønsker som jeg forventer at norske politidistrikt skal ta på alvor og følge opp med konkrete tiltak. For det må til hvis vi faktisk skal følge barnekonvensjonen og ikke bare gi dem rett til deltakelse, men også faktisk innflytelse. Jeg vil selv fortsette å løfte barna sine stemmer og la dem sette direkte agenda ved ting de tar opp i alt mitt arbeid som helsesøster. Og jeg vil fortsette å løfte og samarbeide med alle dem som jobber for det samme, for barna og for ungdommene, for dere Redd Barna og dere Ung Rettshjelp på Kirkens Bymisjon. Så tusen, tusen takk og hjertesprut til dere alle fra meg. Tusen, tusen takk, Tale, for fin gratulasjonshilsen med viktig budskap. Nå skal vi få høre på barneombudet. Det dyktige barneombudet vårt skal snakke litt om hva som skal til. Hvordan må man legge til rette for at barn faktisk blir hørt i forvaltningssaker. Så, velkommen til deg. Ja, takk. Ja, tusen takk. Og veldig høyt. Nei, jeg snakker høyt uten mikrofon, så da må jeg snakke litt lavt. Gratulerer med dagen, og takk for invitasjonen. Jeg har hatt kontakt med... Det er litt uvant for meg å si Ung Rettshjelp, for jeg er vant til å bruke noen andre begreper. Men også før jeg ble barneombud, så strenet jeg fra domstolen og ned for å snakke litt med dere. Og jeg har også, det er ikke så mange som vet, men jeg driver med privat rekruttering inn til virksomheten av pensjonerte forretningsadvokater. Sånn at, og det har jeg tenkt å fortsette med, og jeg regner med at styreleder i Redd Barna også tar den ballen og rekrutterer fra egen bransje. Fordi at det er noen jurister der ute som med hell kunne brukt... siste del av livet, holdt jeg på å si, i hvert fall litt mer av livet til å hjelpe svake grupper enn det de har gjort i første del av karrieren sin. Så det kommer jeg til å fortsette med. Dette står ikke manus, men jeg hadde lyst til å si til deg. Ja. Jeg skal snakke om retten til medvirkning og retten til å si sin mening. Jeg tenker, som dere vet, så er dette en rettighet som både er på enkeltsaksnivå og på systemnivå. Jeg skal ha bedt om å si noe på enkeltsaksnivå, men jeg har lyst til også si noe på systemnivå. Og når det gjelder systemnivå, og bli hørt som gruppe, altså bli hørt når vi lager nye lover og forskrifter, lager nye rutiner i helsevesenet for hvordan barn skal få helsehjelp, alle disse tingene, så når jeg ble barneombud, så trodde jo jeg at denne bestemmelsen blir fulgt, i og med at det følger av grunnloven. Men det har vi jo, som Kjersti Toppe sa, der har vi jo en absolutt, for å si det forsiktig, lang vei å gå. Vi får stadig til oss på høring forslag til endringer, og da kan tenke når det kommer til barneombudet, så tenker de at det berører barn, ikke sant? Altså sånn i utgangspunktet, hvor det ikke er gjort noen vurderinger av om disse lovreglene er til barns beste, eller om det burde vært justert en annen vei, eller at berørte grupper er hørt. Sånn at vi har da jobbet hardt for nå at vi får en endring av veilederen til utredningsinstruksen. Det høres jo veldig tørt ut, men det er jo den man bruker i offentlig forvaltning, og der kommer det en endring nå med en knagg inn mot grunnlovens 104. Så nå er det på en måte ikke noe, nå kan man ikke fortsette å bryte loven, men nå må dette implementeres. Så dette på systemnivå er altså kjempeviktig at de av dere som er opptatt av dette jobber med og holder høyt og minner forvaltningen på det, og ikke minst hvis dere kommer fra forvaltningen, gjør det selv. Og ikke det vi ofte ser er jo at reglene er redegjort for, men det har på en måte, det mangler et innhold og forståelse av hva det regelverket faktisk betyr. Ja, og så til å lytte til barn. Det er to hovedgrunner til at vi skal lytte til barn. Det gjelder for så vidt både på systemnivå og på enkeltsaksnivå. Og det handler først og fremst, jeg har lyst til å trekke frem det, det gir et bedre beslutningsgrunnlag. Det tror jeg vi glemmer å kommunisere på en del ganger. Hvis vi skal treffe med de beslutningene vi gjør, så er vi nødt til å lytte til dem som blir berørt av de reglene. Ønsker vi å gjøre noe med ungdomskriminaliteten, så må vi høre med de som vi skal regulere adferden til, eller hvis det gjelder en enkel sak om hvordan du skal gi hjelp til et barn. Så barn og unge har da, på en måte, er jo den som har informasjon om hvilken situasjon de er i, og hva som er viktig når vi skal ta avgjørelser som berører dem.
Og ofte som saksbehandler så vil man jo tenke at man vet best hva som gjelder for dette barnet, men jeg tror at uansett hvor gode vi til å forstå barn, så mangler vi, eller vi vil ikke vite like lite som vi vet om andre voksnes livssituasjon, så vet vi lite om hva barn trenger. Og jeg tenker, når vi hos oss går gjennom forskjellige områder for, i forvaltningen, så slår dette ned som en sånn, det liksom litt sånn flaut når du skjønner hvor lite barn har hørt på saken sin, og det kan for eksempel dreie seg om hvor barn har fått et vedtak om spesialundervisning. Det brukes masse penger og ressurser på å hjelpe et barn til å lære sånn som andre barn, og så har de aldri hatt en dialog med barnet. Du, hvordan funker dette? Lærer du nå på en god måte? Er den riggen vi har i klasserommet eller på grupperom, er den god nok? Føler du at du får utbytte av dette? Det er klart, hvis du ikke har de samtalene, så risikerer du å bruke penger år etter år etter år, uten å hjelpe det barnet sånn som intensjonen var. Eller barn på institusjon, som vi har jobbet med. Altså et barn på institusjon som har problemer med aggresjon ved grensesetting. Ok, hvordan vil du at vi skal møte deg når vi må grensesette deg? Hvordan skal vi best gjøre det og forebygge det? Det er jo helt avgjørende informasjon for at de som jobber på institusjon skal kunne treffe gode avgjørelser som berører det barnet. Og ikke minst barn i fosterhjem, samvær, som nå er, for å si det forsiktig, i vinden. Hvordan vil du ha det samværet? Er det greit at det skjer inne på et kontor hvor dere sitter og spiller ludo? Eller vil dere gå ut? Er det for mye samvær? Er det for lite samvær? Disse tingene er jo helt avgjørende for at vi det hele tatt skal treffe avgjørelser som er i tråd med barnets beste. Men her, som sagt, er det fortsatt lang vei å gå. Så det er å treffe gode beslutninger og få et godt faktagrunnlag, men så er det også at medvirkning bidrar til at barnet får eierskap og motivasjon. I 2021 så hadde vi en ekspertgruppe av ungdom som fikk hjelp fra mange tjenester samtidig. Og flere av disse ungdommene de sa at det er viktig for oss å eie vår egen historie og kunne fortelle den og vite at den blir forstått. Vite at dere vet hva som er viktig for oss, og at hvis ikke får medvirke, så mister vi tilliten til hjelpen og til hjelperne, og vi mister motivasjonen til å ta imot hjelp. Og flere av dem snakket seg imellom og sa at noen av oss har spurt oss selv, hvorfor er vi her liksom? Hvilken rolle spiller vi i dette? Og at mange sier at de hadde et ønske og håp om å bli jevnlig involvert, men at de da ikke gjorde det, og at da mistet de motivasjon og håp. Og så er retten til medvirkning også viktig for barns utvikling. Ikke sant? Man trener på å være en aktiv deltaker i eget liv. Ikke bare passivt sitte og se samfunnet bevege seg foran en. Sånn at derfor er det å bringe barn tidlig inn og få medvirke en måte som de også kan være, oppleve mestring på, og utvikle egne evner, og ikke minst samarbeide med andre. Ikke sant? Og forstå kanskje at noen ganger så har de en mening som ikke kanskje kan tillegges avgjørende vekt. Fordi det er andre hensyn. Dette som vi voksne, som vi alle må oppleve senere i livet. Så det å trene på det, og medvirke, og av og til ikke få fullt medhold, men å være da, prøve å mest mulig kunne påvirke eget liv i samspill med andre. Barn er som sagt ikke myndige, og de har begrenset selvbestemmelse, det vet dere jo. Og derfor så er jo dette et grunnleggende rettighet i Barnekonvensjonen. Jeg tenker når vi snakker om barns medvirkning, så sier flere som jeg har snakket med, også de som liksom tilhører denne menigheten vi er i, at barn har rett til å bli hørt. Og da er mitt ønske egentlig med å si til dere, prøv også ikke bare si at det er en rettighet, si at det følger av loven. Fordi det har jeg merket nå de 5 årene jeg har vært barneombud, at det slår litt mer. For rettigheter kan liksom være så mangt, ikke sant? Men når det står i loven at de skal medvirke, så er det litt vanskeligere å komme seg utenom. Så bruk, det høres jo litt tørt ut, men bruk hjemmel, ikke sant? Og da tenker jeg at jeg vil slå et slag for at bruk grunnloven mer. Ikke sant? Det er bevisst fra Stortinget at det er lagt inn i grunnlovens 104, og at selv om det da følger av Barnekonvensjonens artikkel 12. Men jeg tror i noen miljøer så slår det hardere hvis du viser til grunnloven. Ikke sant? Og den har jo forrang, som dere vet. Ikke sant? Sånn at, så det slår et slag for grunnloven, og det er veldig mange som ikke vet at det finnes prosessregler i grunnloven. Det er jo egentlig litt underlig, men de er nå lagt inn der, så vis det den. Og som dere alle vet, så bygger jo grunnloven på artikkel 12. Og der handler det om at alle barn har rett til å bli hørt, og uttrykke sin mening fritt, og det skal høres om alle forhold som bedrer dem, og det er en plikt for alle som jobber med barn, og at meningen skal tillegges vekt.
så har jeg lyst til å si litt om noen utfordringer, for det handler jo om at hvis dette skal være en realitet, denne rettigheten, så må barnet kunne uttrykke seg trygt og oppleve dette som noe man ønsker, en rettighet man ønsker å benytte seg av. Ikke sant? Hvordan gjør man det? Og det har jeg nok mange ganger når jeg har sittet i domstolen og vi skulle snakke med barn i samværstvister, så har jeg jo tenkt at dette kan umulig oppleves trygt. Kommer det sånn middelaldrende menn og kvinner på rekke og rad inn. Hva er det mammaen din er god til da? Ikke sant? Det er noe som jeg tenker med settingen og måten vi gjør det på, som overhovedet ikke kan oppleves så trygt. Sånn at vi er nødt til å ta inn over oss at det er liksom ikke bare å bli hørt, men det må gjøres på en måte så at det oppleves som en reell rettighet og som har... og at barnet helt tatt, og det ikke blir et nytt overgrep mot barnet. Og jeg tenker det handler om å trygge barnet på at voksne har evner og kompetanse. Jeg tror mange profesjonelle voksne har det, men de må være seg bevisst hvordan du fremstår, typisk hvis du kommer inn som dommer, litt middelaldrende, litt streng, vant til å være myndig. Hvordan virker du på det barnet som sitter liksom i sofaen inne der? Ikke sant? Hvordan, du må ha klart å se deg selv litt utenifra. Og det handler om hvor samtalen skal foregå. Skal den være på et kontor, i en rettssal, i en bil? Ikke sant? Hvordan skal, hvor er samtalen skal finne sted? Og så er det noe med at vet barnet på forhånd hva som skal skje. Ikke sant? Forventningsavklaring. Og så handler det også om de voksnes evne til å ta imot fæle ting, for å si det litt enkelt. Det er i hvert fall jeg har kjent på en del ganger, er at... du puster med magen for å tenke på at det kommer ut, det som kommer ut er jo egentlig, hva skal jeg svare på dette? Ikke sant? Så du må øve litt på å ta imot ferdige ting. Og så er det viktig for barn ofte også å vite hva skal den informasjonen brukes til? Hvem er det som får vite dette som jeg nå sier, og hvordan går det videre? Og eller mister jeg kontrollen over det? Ja, og så er det jo slik at når det handler om tilrettelegging, så er det sånn at alle barn har rett til å bli hørt. Også de som har alvorlige sårbarheter, og det kan jo være barn som er tungt inn i hjelpeapparatet, eller barn med funksjonsnedsettelser. Og barn, og særlig det barn som er utsatt for vold og omsorgssvikt, så kan det være veldig krevende. Veldig mange barn som er innenfor denne kategorien særlig sårbare, er jo egentlig veldig hjelpetrette, og veldig slitne av voksne som skal hjelpe dem. For de synes ikke det har funket i det hele tatt. Så det er noe med å vite det, at for å komme i posisjon til å få en god dialog, så må du ta inn over deg hvilke tillitsbrudd dette barnet har opplevd før det kommer til deg, hvor du tenker at du skal åpne verden for det. Så dette med at barns mening skal tillegges vekt, og det er jo som dere vet etter alder og modenhet. Det kan jo være ganske krevende, i hvert fall de gangene hvor barnets mening kanskje står i strid med foreldrenes mening eller barnevernets mening. Men det er viktig at man fortsatt holder det høyt og er bevisst på hvordan man vekter barnets mening opp mot de andre interessene som er i en sak hvor det skal treffes en beslutning. Og så tror jeg også det er viktig av og til å erkjenne at det er ikke alle barn som vil ha en mening. Det tenkte jeg ikke på før jeg drev med foreldretvistsaker. Fordi da var det et barn som sa til meg en gang at jeg håpet du ikke skulle spørre meg. Ikke sant? Så det må vi også respektere. Hvordan er det å stå i en kryssel mellom mor og far, hvor barnet værer at mor vil at den skal være mest der, og far vil det samme. Og så skal du komme inn en person hvor du skal gi din mening. Ikke sant? Og hvor de ønsker å være lojale. Og du drar dem. Også respekter hvis de sier, vet du hva, jeg vil helst ikke ha en mening. Da har de sikkert sine grunner til det. Så det tror jeg vi må på en måte må ta inn over oss, hvor vanskelig det er å stå i en sånn kryssel. Og dette er kanskje på en måte en litt sånn skummel ting å si, men noen ganger så virker det som at vi er veldig opptatt av at barn skal høres, og det er viktig. Men så er vi ikke helt bevisst på hvordan vi hører dem når det skjer gjentatte ganger om det samme temaet. Så jeg har også noen eksempler fra barnevernssaker hvor det gjelder samvær med biologiske foreldre, eller spørsmål om tilbakeføring, hvor det var en som sa til meg en gang at, vet du hva, skal du stille det spørsmålet? Det har jeg svart på nå de siste 5 årene. Gang etter gang etter gang, og dere lytter jo ikke. Ikke sant? Sånn at jeg tror vi må også passe på hvordan prosessen vår er,
i særlig saker som hvor det gjentatte spørsmål og beslutninger som skal tas som vedrører barn, at vi i hvert fall har at vi sikrer at barnets informasjon blir nedfelt og kan gjenbrukes, sånn at barnet må slippe å starte på nytt på historien sin hver eneste gang, kanskje en gang i året. Så et eller annet, en rigg rundt det, sånn at ikke det beste blir det godes fiende for de barna som dessverre involvert i mye prosesser over veldig lang tid. Ja, og så litt dette med hvordan man utvikler kompetanse. Som sagt, jeg tror dette kan læres av de fleste. Vi har, som dere kjenner til, et praktisk verktøy, og dette med å snakke med barn, som jeg håper mange bruker, og vi har også veiledning fra barnekomiteen på dette temaet. Men vi, hos Barneombudet, følger jo et visst ansvar for at denne rettigheten håndheves, og at man forstår hva den rettigheten betyr. Så vi i gang med å utvikle et e-læringsprogram, hvor vi tar for oss nå i første omgang artikkel 3 og artikkel 12. Og det handler om hva, hvorfor og hvordan. Og vi håper at det skal bli et nyttig verktøy, både på beslutninger som skal treffes på systemnivå, men også på enkeltsaksnivå, og hva ligger i disse bestemmelsene. Og da prøver vi nå, det jo litt krevende for noen av oss, å gjøre dette, at du ikke trenger å være jurist for å forstå hva som står der. Og på en måte bruke det sånn at det tilgjengelig for alle som jobber med barn. Og så ønsker vi, og det har vi spilt inn til Toppe diverse ganger, og jeg skal i hvert fall holde det så lenge jeg barneombud, at vi trenger et kompetansemiljø. Vi trenger at noen samler kunnskap og gir veiledning, både til medvirkning på systemnivå som gruppe, men også på enkeltsaksnivå. Der er det en mangel, og det er noen aktører, og det er mye privat initiativ, men jeg tror at i og med at dette er en så grunnleggende rettighet for barn i Norge, så bør staten ta et mye større ansvar for å sikre at den kunnskapen som er der, blir til det beste for barn, enten det er på enkeltsak eller på systemnivå. Ja, takk for meg. Tusen hjertelig takk for kjempegod innledning. Jeg synes dette også var en veldig, veldig fin oppvarming til den panelsamtalen vi skal ha om hvordan legge til rette for at barn blir hørt og hvordan gjøre det på en barnevennlig måte, for du ga også skikkelig god anbefaling til mange av stegene på veien. Men nå skal vi høre på flere dyktige mennesker som skal si litt om dette. Og jeg roper opp panelet sånn at dere på en måte kan vite hvem de forskjellige er når de kommer opp. Og så må dere gi en ekstra stor applaus til den første som kommer opp på scenen. For det er Rikke Wittersen, som er prosjektleder i nettopp Ungrettshjelp i Bergen. Og så er det Tale Moen, seniorrådgiver og barnefaglig intervjukoordinator i UDI. Velkommen! Og så er det Ida Steinrem, spesialrådgiver ved Regionsenter for barn og unges psykiske helse Øst og Sør. Velkommen, velkommen! Og så er det Ingrid Solberg Jørgensen fra Statsforvalteren i Oslo og Viken. Velkommen til deg også! Jeg tenkte at vi kan begynne en liten runde først, litt generelt, og høre både om hvordan barn blir hørt hos dere, og hvorfor det er viktig å høre barn på ditt område. Kanskje vi skal starte med dere i Ungrettshjelp? Hei, hører dere meg? Ja, da var den på. Veldig kjekt å komme hit forresten. Jeg blir rørt av å høre alle, eller skryt og sånt, så det tar vi til oss. Hos oss er jo, når barn og unge kommer til oss, så er det de selv som får velge hva de vil snakke om også. Det er på en måte premisset for vår eksistens, at det er de som skal tale saken sin. Og det betyr jo også at det kan jo være komplisert hvis det er foreldrene som tar kontakt på vegne av sine barn. De er ofte prisgitt sine foreldre hvis de er ganske unge. Og det er noe som vi diskuterer veldig mye på våre kontorer rundt omkring i landet. Hvordan skal vi vareta barnets beste når det er foreldrene for eksempel som tar kontakt med oss i Ungrettshjelp? Rent konkret så må vi hele tiden sørge for at det er barnets beste som vi varetar i alle våre saker. Det som vi synes er vanskelig er jo hvordan gjør vi det helt konkret, og det tror jeg egentlig er spørsmålet ditt også.
Og det jo, vi liker jo helst å gå rundt i jeans og strikkegensere mer enn vi går rundt i penklær for å sørge for at det ikke et skummelt advokatkontor som barn kommer til, men også sørge for at det et rom for barn, om det at de kan ta kontakt på måten de ønsker også. Det derfor vi veldig mye til stede på sosiale medier, for eksempel, for det kanskje det enklest for dem å ta kontakt på den måten, eller på telefon, eller på e-post, eller på hvis de vil komme og faktisk møte et ansikt. Så ganske mange ganger jeg har sendt et bilde av mitt eget ansikt til klienter før de møter meg, sånn at det ikke skal oppleves så skummelt å møte en jurist, for hvem i alle dager det? Tusen takk for at du deler. Tale i UDI har dere jo jobbet ganske mye med dette. Vil du si litt om hvordan barn blir hørt hos dere, og hvorfor dere synes det viktig? Ja, det kan jeg. Hører du meg? Ja, det gjør jeg. Altså, vi hører jo barn som, altså alle barn som søker beskyttelse i Norge, de skal jo selvfølgelig, de har en rett til å uttale seg, eller det står jo rett og slett i grunnloven, som nå barneombudet nevnte, så skal jeg si, bare tenke på grunnloven hele tiden. Og så står det i vår egen forskrift, ikke minst. Så hos oss er det sånn at alle barn som søker beskyttelse, eller asyl, som vi kalte det tidligere, de tilbyr vi samtale til de helt ned til 5 år. Og de som selvfølgelig mindre, som kommer som enslige mindreårige, de intervjuer jo selvfølgelig også de. Og vi reiser rundt ut i omsorgssenterne fra de som 12 og under, hvor det trygge omgivelser. Der hører vi de barna der, og samtaler med de, intervjuer de. De som mellom 12 og 15, de kommer til oss i UDI, hvor vi intervjuer de og samtaler med de der. Og så er det jo sånn at vi har en barnefaglig gruppe hos oss, som har god kompetanse på hvordan man snakker med barn og intervjuer barn. Og dette jo noe som vi bruker mye tid på. Vi har møter hvor vi snakker og tar opp saker og drøfter. Og de har en god opplæring i samtale med barn. Så bra. Tusen takk. Akkurat på ditt område har jo også Redd Barna noen innspill til regjeringen også om hvordan man kan legge til rett for at det enda tryggere, for at man virkelig gir trygge omgivelser. Få komme tilbake til det. Ja, ja. Du kan gjerne si litt om det etterpå hvis du vil. Skal vi se. Ingrid, du fra statsforvalteren i Oslo og Viken. Kan du ikke både fortelle litt om deres rolle og hvordan dere legger til rette for at barn kan bli hørt? Ja. Jeg jobber da i barnehage- og utdanningsavdelingen, og det er viktig for oss å snakke med barn. I håndhevingsordningen for skolemiljøsaker så tilbyr vi alle barn samtale med oss, enten digitalt eller fysisk. Det skal være opp til barnet selv om de vil snakke med oss eller ikke. Dersom de ikke ønsker å snakke med oss direkte, så prøver vi å tilrettelegge for enten en skriftlig tilbakemelding med svar på spørsmål via foresatte eller direkte brev da, til oss. I de sakene så er vi første instans, og da ser vi at det særlig viktig å få barnets opplevelse inn i vedtakene, nettopp for at de skal bli treffsikre nok, for at vi skal ha godt nok beslutningsgrunnlag, og for at barnet skal føle at de part i egen sak. Da. Det viktig. I klagesakene våre, vi har jo en del klageinstanser på mange områder også, da hører vi ikke barn direkte like ofte, men det betyr ikke at barna blir fraskåret retten til å bli hørt. Det handler mer om at vi må se på barnet hørt tilstrekkelig av underinstansen. Er det godt nok det som gjort fra før? Nettopp som Inga var inne på, hvor mange ganger skal vi snakke med dette barnet om akkurat de samme tingene? Kommer det godt nok fram av den dokumentasjonen vi har i saken? Så da blir vurderingen en litt annen for å se på om barnet da har fått sin rett oppfylt, om det grunn til interessekonflikt, for eksempel, hvis barnet uttaler en ting til en lærer og en annen ting via foresatte. Og i noen tilfeller så ser vi at her har vi behov for å snakke med barnet selv. Tusen takk for det. Ida, dere på Regionsenteret for barn og unge psykisk helse, dere har kanskje en litt mer rådgivende rolle, eller har dere også barn og unge som dere hører selv? Vil du fortelle litt om det, og hva dere er opptatt av? Det er riktig. Jeg jobber på et kompetansesenter, og der driver jeg med tjenestestøtte og kvalitetsutvikling til barnevernstjenester. Men jeg har
erfaring fra barnevern gjennom 32 år og jobbet veldig mye som leder i kommunalt barnevern og statlig barnevern. Så det der jeg har min erfaring sånn med direkte kontakt med barn og unge. Og spørsmålet du hadde var jo hvorfor det viktig da, i barnevernet? Og de barna som man kommer i kontakt med i barnevernet jo særlig sårbare barn som kommer fra særlig sårbare livssituasjoner. Og det at barnet får ta del i den prosessen da, som det å være i kontakt med barnevernet viktig. Det gir barnet en egen kontroll, det gir barnet en egen følelse av å kunne ha en verdi da, for det arbeid som gjøres. Og barnevernloven jo så til de grader spisset nå på barns rettigheter. Og det å faktisk erkjenne og jobbe for at det barnet selv mener da, viktig for de beslutningene vi foretar, viktig. Og det klart at de beslutningene man foretar i barnevernet, det får stor betydning, eller kan få stor betydning for barna og for familiene. Og så har jeg jobbet som leder i mange år for en barnevernstjeneste, hvor vi jobbet veldig systematisk med å utvikle et utviklingsarbeid på medvirkning, både på system- og individnivå. Og for å få til det, da, jeg tenker at skal du få til medvirkning sånn helt på ordentlig, som jeg pleier å si, som jeg pleier å si til mine ansatte, så handler det om en holdning. Du må ha tro på at kunnskap fra barn viktig i forhold til de beslutninger du skal fatte. Du må virkelig mene det. Sånn at jeg har jobbet mye med organisasjonskulturen i barnevernstjenesten, jobbet mye med holdningsarbeidet, og jeg pleide å si at skal vi få til ordentlig medvirkning, så må vi samarbeide med barna, og vi må faktisk se at barna vår viktigste samarbeidspartner. For i barnevernet så har vi vært veldig gode på å jobbe, eller vi har i hvert fall jobbet mest i forhold til foreldre. Og det enda undersøkelser viser at vi enda ikke klarer i like stor grad å ha barna i fokus. Så det å tenke at de vår viktigste samarbeidspartner for å få til gode og treffsikre tiltak, som også har vært en kritikk mot barnevernet i mange år, at vi klarer ikke å finne de gode og treffsikre tiltakene, der vi nødt for å hente fram barns kunnskap. Tusen takk. Som dere skjønner, vi har ikke lagt opp til en debatt i denne panelsamtalen. Hensikten å få fram erfaringer og kunnskap. Så når vi går videre, må dere gjerne bare gripe inn hvis dere blir inspirert av noe av det de andre sier og har lyst til å bygge på det. For jeg har lyst til å gå enda litt mer ned i, for det mange fagpersoner her også, enda litt mer ned i detaljene, holdt jeg på å si. Si gjerne litt om hvordan dere legger til rette for at barna får uttrykt sine synspunkter, ikke sant? Som informasjon til barn i forkant. Hvordan kan man gjøre det trygt og barnevennlig på ekte samtalemetodikk, altså sånne ting. Jeg tenkte litt på dere, Tali, Judi. Altså, det kan jo være barn og unge, det står så utrolig mye på spill i forhold til hva de forteller dere, og hva slags konsekvenser det kan ha for deres eller foreldrene sine liv, for eksempel. Så hvordan på en måte jobber dere for at det virkelig skal være barnevennlig og tilrettelagt? Da tenkte du kanskje på barnevennlig intervjurom? Ja, for eksempel. Ja, gå gjerne den veien. Nå det jo sånn at vi veldig godt kjent med at det viktig med trygge rammer og barnevennlige omgivelser, ikke sant? I samtalen med barn, der har vi et forbedringspotensiale nå. Vi har klart det før. Vi hadde veldig barnevennlige omgivelser tidligere. Nå når vi har fått ankomstsenteret på Råde, hvor ankomstene så høye som de nå, så det en stor utfordring å skulle ha egne barnerom. Dessverre, vi i en prosess, men når det renner inn med asylsøkere, folk som trenger å bli intervjuet, så det ganske lett at noen av rommene som vi har lagt opp til skal være barnevennlige, blir tatt. Når det sagt, så må jeg bare si at alle vi som jobber med barnefag veldig opptatt av det her. Vi vet hvor viktig det er, så vi skal få det til igjen. Ja. Vi skal det, men akkurat nå så det en liten utfordring med det. Det må jeg bare si. Når det sagt, så må jeg også si bare
par setninger om hvordan vi, hva slags samtalemetodikk vi bruker. Det jo sikkert mange som kjent med den dialogiske samtalemetoden, DSM, ikke sant? Som utviklet av Kari Gramstås og Langballe. Det jo en faseindelt, internasjonalt anerkjent intervjumetode, hvor målet å få barnet til å fortelle fritt og med egne ord, ikke sant? Så det jo et verktøy for at intervjuer, altså eller at saksbehandler, får verktøy sånn at den intervjueren kan da anerkjenne barnet, sånn at barnet klarer å fortelle fritt og med egen ord. Så det jobber vi etter, og dette er metoden, og det har vi gjort i mange, mange år. Og så det sånn med å gi informasjon i et barnevennlig språk, ikke sant, om den prosessen som barnet skal gjennom. Og det jo selvfølgelig for at den skal klare å uttale seg til barnet, så må den jo faktisk forstå hva slags informasjon da, ikke sant, som blir gitt, og ikke minst så må den forstå hva som forventes av barnet når de skal uttale seg. Og da må vi jo gi informasjon i et barnevennlig språk, og vi må gi det mange ganger. Så på rådet, eller på ankomstsenteret, der gir jo politiets utlendingsenhet informasjon. Caritas, som der, gir informasjon, og i tillegg så gir jo intervjuer også informasjon til barnet. Og først når det faktisk forstår denne informasjonen, og barnet forstår, eller unge, jeg kan ikke bare si barn, for det gjelder jo også unge og ungdommer, forstår den informasjonen som blir gitt, så kan jo vi si at vi oppfyller kravene i loven, faktisk. Barn og unge får informasjon mange ganger, og vi prøver jo selvfølgelig å legge til rette for at det skal være et så barnevennlig språk som mulig. Ja. Så bra. Jeg ble også litt nysgjerrig på når du snakket i sted fra statsforvalteren. Barn får god informasjon, sant? Men hvordan liksom, konkret klarer dere å sikre dere at dere vet om det frivillig eller ikke? Det et godt spørsmål og et dilemma vi står oppi. Vi ser jo det innimellom at i de tilfellene vi tilbyr en samtale, og da ulike grunner ikke blir en samtale, vi får jo ikke ettergått om dette faktisk noe barna har fått informasjon om, gjerne via sine foresatte, og om det til syvende og sist har vært barnets valg. Og det har vi gått mange runder på og ser som en utfordring, også i forhold til dette med at hvis barna har hørt av andre instanser, har det foregått på en barnevennlig måte? Har vi nok tiltro til at måten dette har blitt gjort på, har barnet fått uttalt seg fritt? Er dette barnets meninger, eller er det meninger som tillagt barnet av andre? Så det klart at de dilemmaene der tenker vi mye på og står i. Og det ikke alltid like lett å kunne avgjøre om det frivillig eller ikke. Og hvis dere ikke helt har trua på prosessen som har vært, hva gjør dere da som statsforvalter for å på en måte... Det klart at hvis vi ser at her det fare for interessekonflikt, eller det andre ting som gjør oss usikre på om dette faktisk det barnet mener, da utreder vi saken bedre, rett og slett, og da innventer vi barnets stemme på ulike måter, enten via en samtale med oss. Vi kan pålegge underinstansen om å ta en prat med barnet. Det gjør vi i flere tilfeller, nettopp fordi at kanskje lærere eller andre på skolen for eksempel kjenner barnet bedre enn det vi gjør. Så i de tilfellene så forsøker vi å innhente barnets synspunkter nettopp for å kunne legge til grunn det vi etter all sannsynlighet tror barnets synspunkter i saken. Tusen takk. Rikke, du sa litt i stad. Har du lyst til å utdype litt også? Ja, eller egentlig kommentere også. Ja, gjerne. Veldig interessant det du sier, Ingrid, om skolesaker, for eksempel. For at vi opplever at det foreldrene som tar kontakt med oss, særlig hvis barnet veldig ungt, i mobbesaker, for eksempel, hvor vi opplever at foreldrene veldig klare for å gå til angrep på skolen. Ja. De skal på en måte ta den kampen, for dette utrolig urettferdig for sine barn, og de blir ikke behandlet korrekt, og så vi ikke helt sikre på om det det barnet ønsker selv. De vil jo ofte ikke inn i et sånt konflikt, eller ha et høyere konfliktnivå enn det er. Og da kan ikke vi gå inn i saken med mindre vi får snakket med barnet. Ja. Da veileder vi ofte foreldrene til å ikke ta saken videre hvis vi ser at dette ikke noe barnet ønsker, eller at det kan være til det beste for barnet. Og du snakket jo om klarspråktale. Det jo noe vi også veldig opptatt av. Som Kjersti Toppe sa innledningsvis, at det viktig å starte med hei. Det på en måte der vi også er. Vi jo rundt på oppsøkende aktiviteter rundt omkring på ungdomsskoler eller ungdomsklubber eller på barnevernsinstitusjoner for å snakke om barn og unges rettigheter.
Og det kan være alt fra foredrag og eller rettighetsquiz. Og da, hvis vi kommer litt til de barna som litt yngre, så det jo vanskelig å forklare hva en rettighet i det hele tatt. Det der vi må begynne. Vi kan ikke fortelle dem at du har barnets rett til å bli hørt i forvaltningen. Hva betyr det? Det ingen som egentlig skjønner hva det betyr, så vi må begynne på, ok, hva en lov, hva en plikt, hva en rettighet? Og det mener vi ganske viktig for at barnet skal ta informerte valg senere også. Så bra, tusen takk. Vil du legge til noe der? Ja, apropos kall det aktiverte foreldre som hører barnas sak. I de tilfellene vi snakker med barna, så sender vi ut et barnevennlig brev og sier at det deg vi vil prate med, det din samtale. Vi legger ved bilder av saksbehandlerne som barnet vil møte, og sier ifra om at dette frivillig. Det lov å svare ja, det lov å svare nei, det lov å svare vet ikke på de spørsmålene vi har. Og før samtalen finner sted, så det også viktig for oss å formidle til barnet at dette din samtale. Du må gjerne ha med deg mor, far eller andre trygghetspersoner inn i det rommet, men det først og fremst deg vi skal prate med. For mor og far, de kan vi prate med på et senere tidspunkt. Og da opplever vi da at vi klarer å flytte fokuset fra dette skal være en konflikt, og her det foreldre som ute etter å ta skolen eller ta kommunen, til at nå skal vi spørre barnet hvordan har du det på skolen. Og så har vi jo kanskje da barn som står med veldig engasjerte foreldre i mange sånne type saker. Jeg tenkte litt i det også fra barnevernet, sånn som barneombudet også var inne på i stad. Du har kanskje unger i en stor lojalitetskonflikt. Du vet også at det du kan fortelle om kan få store konsekvenser for familien din, og du kanskje du har mor eller far med ulike interesser. Mm. Altså, hvordan gjøre det trygt på ekte i en så utrolig utrygg situasjon for barn, da? Det er jo vanskelig det. Men nå har det jo kommet til nye bestemmelser i loven også, som sier at barnevernet har anledning til å holde opplysninger tilbake, at barn kan snakke fritt, og at man kan snakke med barnet alene og først. Så lovhjemmelen jo der, og så det å utføre det i praksis. Erfaringen tilsier at hvis man klarer å få til dette gode samarbeidet, både med barna og også med foreldrene, så pleier dette å gå ganske greit. Men det viktig at man avtaler med barnet hvordan opplysning skal gis videre, på hvilken måte, og at barnet med om det samarbeidet. Da. For det mange barn som har opplevd at opplysning blir gitt videre uten deres samtykke, eller uten at de vet hvordan det blir gitt videre. Og hva det skal brukes til. Og hva det skal brukes til, ja. Mm. Ja, men så bra, takk. Jeg har lyst til å gå litt videre til å snakke litt om hvordan kan vi oppfylle retten til å bli hørt for alle barn, uavhengig av hvem de er. Altså, barna har jo forskjellig alder, man kan ha forskjellig språk, det kan være funksjonsvariasjon. Altså, hvordan sikre at det ikke noe forskjellsbehandling, da? At alle barn faktisk får en mulighet til å komme til ordet og si sin mening. Er det noen som har lyst til å si noe om det? Jeg kan jo begynne, ja. Vi kan jo si det med språk først da, kanskje, fordi vi har jo i UDI så har vi jo statsautoriserte tolker, ikke sant, som vi benytter i samtaler og under intervjuene. Og vi har jo tolker som spesielt egnet til å tolke for barn, og også har vi jo mange tolker som også har en interesse av å tolke for barn, så vi har et lite pool der. Og når det sagt, så har vi også har jo alle barn, uansett alder eller funksjonsevne, mulighet til helt ned til 5 år, mulighet til å snakke med oss da, eller bli intervjuet av oss. Så ja, men det med språk tenker jeg jo superviktig, at man har veldig kompetente tolker, barnevennlige tolker, ja. Altså, ja. Så det håper jeg alle andre har også, regner kanskje med det. Ja. Mm. Noen andre som har lyst til å dele litt, du? Ja. Vi har også muligheten til å tilby tolk som absolutt hjelper, men vi er ikke statsrasserte tolker på samme måte som de har, og vi savner ofte den barnefaglige kompetansen når vi møter sammen med tolk. Og det er et problem når ikke, og fremstår enda skummelere for barnet hvis det skal være en person til i møte, så ofte telefontolk for eksempel, sånn at ikke barnet trenger å ha så mange mennesker i det møtet. Når det gjelder andre funksjonsnedsettelser, så det noe vi opplever som ganske krevende hvis foreldrene for eksempel sier at du får ikke noe ut av å snakke med barnet mitt. Og jeg har spesielt en sak hvor en ung jente har
Aspergers, og vi kommer ikke i posisjon til å snakke med henne. Hvordan kan vi gå god for hva som til hennes beste? Og hun blir ikke hørt i den saken. Det kjempeutfordrende, for da må vi kanskje snakke med andre aktører, for å, om det BUP eller barnevernet, for å faktisk finne ut hva det som kan hjelpe dette barnet, for det ikke alltid vi kan gå god for det foreldrene sier. Selv om vi ofte stoler på foreldre, men vi må finne ut på en annen måte hvordan vi kan hjelpe dette barnet på best mulig måte. Takk. Ja, og så har man kanskje hatt en prosess som har vært ganske trygg og informert, og barna har blitt hørt. Hvordan jobber dere da etterpå for å virkelig sørge for at det barna har sagt og ment blir lagt vekt på når man skal ta en beslutning? Og hvordan får da barnet tilbakemelding på den beslutningen og forklaring på hva slags beslutning som er tatt? Vil du si litt om det fra statsforvalteren, kanskje? Ja. Det er klart at vi gjengir i alle vedtakene våre hva er barnets synspunkter på saken. Enten det er i samtale med oss eller vi andre instanser som jeg har vært inne på. Nettopp for å synliggjøre hva er det barnet mener og hva er barnets synspunkter her. Og så blir spørsmålet hvor stor vekt det skal tillegges. Alder og modenhet, som det står i loven. Da ser vi på, har barnet opprettholdt samme mening over tid? Er barnet i stand til å vite og skjønne konsekvensene av sine uttalelser? Og vi ser at vi gjerne bruker termene liksom liten vekt, vekt eller stor vekt, avhengig av barnets alder og modenhet. Og barnets synspunkter blir jo da en kjempeviktig del av barnets bestevurderingen vår. Og vi er tydelig på å synliggjøre at barnets synspunkter gjerne taler til at den eller den løsningen er til barnets beste. Og så kan det være andre hensyn og momenter i den barnets bestevurderingen som trekker i en annen retning. Men det er viktig for oss at vi synliggjør at dette har vi sett, og dette er barnets mening for å ikke undergrave den. Når det gjelder tilbakemelding, så hender det jo at barn selv kommer til oss med egen sak. I de tilfellene så sender vi jo et vedtak som kanskje er noe mer barnevennlig og tilpasset. Som regel så er det foreldrene og foresatte som melder en sak på vegne av barnet sitt. Og da får de som regel tilbakemelding i vedtak. Og at foreldrene da videreformidler det til barnet. Takk for det. Jeg tenker at her er det jo også ganske heftige bestillinger som dere har i UDI når dere skal gjøre disse vurderingene. Høre på barn, vurdere barnets beste. Og så er det også ganske stor politisk styring i forhold til innvandringsregulerende hensyn. Hvordan håndterer dere denne balansegangen? Vi er forpliktet, ikke sant, til å foreta en vurdering av barnets beste i alle våre saker som berører barn og barns synspunkt. Grunnloven? Ja, ja. Nettopp. Og barnets synspunkt er en viktig del av denne vurderingen, og i alle asylsaker så er det jo sånn at alle barn skal få sitt eget vedtak, hvor vurderingene våre kommer frem. Og når det er, du snakket litt om i stad, om hvordan de får tilbakemelding om utfallet av saken sin, for det er jo også ganske interessant, ikke sant? Så er det sånn at enslige mindreårige, de får advokat allerede når de registrerer seg hos politiets utlendingsenhet på ankomstsenteret på rådet. Og barn under 15 år som er sammen med foreldrene sine, eller som barn i familie, da, de skal jo få beskjed fra foreldrene sine om vedtaket. Og der er det er jo ganske interessant, for når det gjelder avslagssaker, ikke sant, så ser vi at det kan jo være utfordrende for foreldrene å informere om det. Saksbehandler, eller i vedtakene, så står det at at det er viktig at foreldrene skal informere barna sine om dette her, og at de kan få hjelp fra mottaket sitt, blant annet da. Eller at de kan bruke asylbarn.no for å gi denne litt, kanskje litt trøblete informasjon da. Og dette her gjorde vi etter at NOAS kom med noen anbefalinger til oss for et par år siden. Nettopp da hadde de gått gjennom en del saker, avslagssaker, og spurt barna, ønsker dere at dere skal få informasjon om avslag av foreldrene deres eller av forvaltningen? Og da ønsket de det å få fra foreldrene sine. Ja. Men det fordrer at også foreldrene har verktøy da, for faktisk å informere barna om dette her. Så kan det være kjipt, ja. Dere, jeg fikk et lite tegn om at vi begynner å måtte avrunde. Er det en eller to av dere som har lyst til å bare helt på tampen komme med et eller annet eksempel på noe dere
skikkelig stolt av noen grep dere har tatt for at barns rett til å bli hørt skulle bli styrka. Ja, jeg vil gjerne det. Ja, alle sammen. Ok, og vi har 3 minutter igjen. Ok, kjapp. Få høre. Nå var det noen av dere som ikke hadde snakket på en stund. Var det deg? Ja. Nei, i den barnevernstjenesten jeg jobbet, så opprettet vi egne erfaringskonsulenter. Våre egne proffer som ga råd til egen tjeneste. Vi har jo en del erfaringskonsulenter på landsbasis, men ikke som gir råd til egen tjeneste. Det gjorde vi, og det fikk stor betydning på hvordan vi utformet vår barnevernstjeneste, både på systemnivå, men også på individnivå. For de kom med råd til hvordan vi skulle blant annet jobbe med dokumentasjon, hva var en god barnevernsarbeider, hvordan er det godt å bli møtt når vi kommer til barnevernstjenesten, hva er viktig for oss. Så bra. Vil du også si, komme ja, kjapt med et eksempel? Når det gjelder barns rett til å bli hørt hos oss, så har vi utarbeidet en samtaleveileder. Vi driver med intern kompetanseheving, øving på samtale med barn, bra. For å ruste flere til å holde disse samtalene, til å vite hva vi skal gjøre, og praktiske råd før, under og etter samtalen. Og vi driver nå også med en veileder om høring av barn i klagesaker, nettopp for å kunne legge oss på samme list, og på en måte sørge for at barna blir hørt både i førsteinstanssakene våre og i klagesakene. Det ser ut som det er masse bra man kan lære på tvers her også. Du rakk opp en gang. Ja, for jeg må jo skryte av det ekspertgruppa vår som vi etablerte da vi skulle begynne å utvikle asylbarn.no, den nettsiden vår, og det var jo gull verdt for oss, for de var jo tidligere asylsøkende barn. De kunne fortelle hva var det som manglet, hva slags informasjon, dropp de der, alle de plansjene, ikke sant? Vi vil ha noe der vi er, og vi trodde vi skulle lage en app. Det skulle vi ikke, for det tok så mye minne, ikke sant, på telefonen, så vi måtte lage en side. Og det, alle de utrolig gode forslagene de hadde, det gjorde sånn at asylbarn.no